Robert Tunstad, 1-1 mot Røa. Det så ut som en seier. Ja, vi har jo slitt i bunnen i hele år og klarer å gå på banen mot første divisjons beste lag og vise det kollektivt og vise innsatsen og den viljen og lysten til å vinne faktisk. Så det her poenget kan bli avgjørende i bunnstrid. Så vi hadde lov å juble litt ekstra i dag. Vi er stolte av det. Og dere mangler jo mange spillere til kampen her, så den innsatsen ble jo ekstra viktig. Ja, vi har brukt å si det, Kjell Hemne, at det som skal berge oss i de fleste kampene vi spiller, det er kollektivet vårt. Og når vi tør å gjøre ting sammen utpå der, så er vi et lag som er vanskelig å bryte ned. Og så er vi gode til å ødelegge for motstanderne, så vi får oss noen kontringer i ny og ned. Det var noe sånn vi fikk utlignet på i dag også. Ja, Røa tar jo ledelsen igjen første gang igjen. Hva kan du si til jentene i pausen når dere må fremover? Nei, vi hadde jo en plan B at hvis vi lå under til pause at vi skulle prøve å gjøre noen taktiske bytter sånn at vi fikk litt mer fart på midtbanen, litt mer trøkk offensivt og så samtidig ikke miste helt balansen i laget. Så vi flyttet oss rett og slett presset noen meter høyere og det ga uttelling til slutt. Ja, det ble et poeng og per ny så er det faktisk over streken for Øhil leder 3-1 over Grei. Ja, det er jo en god nyhet for oss. Og så, vi har jo to kamper igjen, så det eneste vi får gjort noe med, det er å konsentrere oss om oss selv. Så nå er det jo lang pause, og vi får hvilt, som du var inne på, vi har flere skader i dag, og par stykker ute med gule kort, så vi skal bruke tida godt. Vi skal ta fri til helga, og spillerne skal få lov å kose seg med kjæreste og familie, og så skal vi lade opp til en ny cupfinale mot Fart. Men på forhånden før kampen her, så er jo Røa serileder, det er de for så vidt fortsatt også. Men, og dere under streken, så bortelaget er jo store favoritter. Hva som egentlig gjør at dere klarer å kjempe dere til en så jevn kamp og et poeng? Nei, hvis vi ser litt bak resultatene som vi hadde i hele år, så er det... Vi har bare tapt en kamp med mer enn ett mål i år, og det var jo faktisk borte mot Røa. De skårte ikke noe spillemål mot oss der heller, så det som var ekstra fokus i dag utover innsats og samhold og tørre å holde litt på ballen, det var at vi skulle prøve å demme opp for dødballene til Røa. For Røa er god i begge boksene, og de skapte noen halvfarligheter i dag også. Så det handler om å ha trua hver gang man går ut på banen. Man får ikke gjort noe med de kamper som er spilt, men man må jobbe og gjøre hverandre god. Gjør så godt de kan. Mm. Det ble jo å se borte sist, og uavgjort her nå. Dere er godt stim og positiv energi. Ja, vi slipper inn lite mål, og vi har begynt å få uttelling på sjansene nå. Så det vi kan gjøre nå, det er å bruke det her poenget til å fortsette å få selvtillit og nullstille oss inn mot Fart. Det så ut som det var litt temperatur på sidelinjen nå, mot slutten Geir Nordby, din trenerkollega i Røa. Han var litt irritert innimellom. Ja, vet du, det fikk jeg ikke med meg, så det skal jeg ikke mene noe om. Jeg hadde mer enn nok med å jobbe med mine spillere i forhold til arbeidsoppgavene på banen. Et spørsmål til slutt. Geir Nordby er en legende i norsk kvinnefotball, i hvert fall vært trener for Røa i over 20 år. Er det ekstra stas å putte ham litt på pungen med en sånn trener på sidelinjen som er det? Nei, jeg er ikke så opptatt av det. Jeg synes vi skal gi Geir honnør for all den jobben han har gjort. Jeg tenker på alle de årene i Røa og fått opp den klubben, men ikke minst det han har visst og det han har betydd for å brøyte vei for damefotballen i Norge. Det har i hvert fall jeg kjempestor respekt for, og han skal ha mange klapp på skuldrene for den jobben han har vært med på der, som har vært kjempeviktig for der vi har damefotballen i dag. Mm. Det er bare to kamper igjen. Siste heimekampen synes jeg har hørt litt innendørs. Hvis dere skulle klare å beholde plassen, hva vil det bety for klubben? Det vil bety utrolig mye for klubben. Og vi per i dag, så hvis vi tenker både klubb og midtnorsk fotball, så er det jo Rosenborg som er flaggskipet. Og så hvis vi berger oss, så klarer vi i Midt-Norge godt samarbeid med Rosenborg og ha et tilbud for de spillere som er under utvikling og som kan ta steg opp til toppfotball til Rosenborg her i Midt-Norge. Så det er kjempeviktig. Det er kjempeviktig for spillere, for klubben og hele midtnorsk fotball at vi holder oss der. Så det jeg i hvert fall kan love er at vi skal stå på hardt i de to 90 minutter, men så får vi telle opp etterpå det. Det blir to spennende kamper. To cupfinaler som vi skal gjøre vårt beste i hvert fall. Tusen takk og lykke til. Takk.